Det har vært veldig mye snakk om den svært så erigerte penisen til Tobias Santelmann i NRK-serien Exit. Rart det der. Nå gjester han Senefjell med Helene og Stian, og da får vi endelig vite sannheten om penisen. Så det som skjer er at man skal ha en oppdragsdagen, og så kommer det en fyr fra Tønsberg. Han heter Steinar. Han har en, det er helt sant, han har en bag med seg med en gummikukk. Og den så kommer han, og så er det hei, Tobias, Steinar, hyggelig. Så setter han seg ned, tar på seg noen handsker. Så står jeg, og så blir jeg kledet av meg klærne. Og så bruker han en og en halv time på å feste den, så den ikke skal falle av. Og da er jeg erigert da, til den blir tatt av igjen. Jeg kan ikke pisse, jeg må gå rundt med den. På sett. Kan ikke ha på meg klær, kan ikke sette meg ned. Så jeg går rundt naken på sett. Med.